Tenk dette, si, at denne lille perlen har en av arkeologene greid å finne i jorda. Og ikke noe fargesprakende heller, den går jo i ett. Og denne 20-kroningen den er jo utrolig stor. Ja, perlen er vel egentlig bare et par millimeter i diameter. Så det er helt utrolig, og det er veldig viktig at en arkeolog er observant i felt. Så ja, nei, dette her er bra. Det er helt skummelt å stå og holde den, for den må vi ikke miste. Da forsvinner den ned i en sprekk eller noe sånt. Og så er det jo ikke noe, altså hvis den hadde vært funnet igjen i en grav hvor alt lå på plass, så er det noe en ting, for da vet du akkurat at du skal være forsiktig og grave det fram. Men denne her er jo funnet litt ut av kontekst. Den er funnet i nærheten av noen kullgroper, noen groper med kull og brente bein og keramikk, som kan være branngraver eller deler av branngraver. Og den kan, nå er jo ikke perla brent, så den har ikke vært på likbålet, men den kan jo vært lagt oppå etterpå. For eksempel så kjenner vi til noe som heter perlekast. Det er ofte når graven ligger klar og like før de lukker haugen, så kaster de ut en håndfull med perler over graven for å beskytte den da. Kanskje den har vært det. Nå så perlene er altså en sånn beskyttende... Ja. Det, i veldig mange kulturer så er glassperlene spesielle, og de har beskyttende funksjoner. Og kanskje den blåfarven, altså alle disse øyeperlene som vi ser i, for eksempel i Hellas, de er jo alltid blå. Ja. Så det kan ha noe med den farven å gjøre også, det vet vi jo ikke. Nå er denne her så liten at jeg lurer på om den kan ha vært kanskje sydd på en drakt. Det vet vi også at de gjør med perlene den gangen. Ja. Tror vi skal pakke den vekk? Jeg tror vi går og setter den fra oss, vi er veldig engstelige. Jeg lurer jo utrolig mye på hvor gammel denne perlen er, og hva slags tidsalder den kommer ifra. Nå står vi jo en av de nyeste utstillingene her på museet, og jeg legger jo merke til denne eldre dame her, som står, representerer en periode på 400-500-tallet etter Kristus, folkevandringstid. Og hun har noen små blå perler på smykket sitt. Ja, og det er litt interessant, for det er en veldig rik kvinnegrav, men det er bare en håndfull perler i den graven, og det er litt typisk for denne perioden. De er vanligere i perioden før, i romertid, og da har vi ofte store perlekjeder med masse blå perler. Og denne ble jo funnet sammen med keramikk og brente bein, så i hvert fall 300-tallet, 400-tallet, kanskje perla, at vi skal datere den perla til. Ja. Men den ligger ikke i god nok kontekst, som vi sier, så vi kan ikke være helt sikre. Men da kan vi si eldre jernalder. Eldre jernalder, kan vi si. Ja. Og det som det er jo litt interessant med de perlene, at det er så få i folkevandringstid. Er det fordi at disse damene ikke brydde seg om perler? Eller er det fordi at de rett og slett ikke var så masse perler i omløp i perioden før? Så var det romerne som fordelte perlene rundt i verden, og i perioden etterpå, merovingertid, vikingtid, så er det arabiske handelsmenn. Men akkurat i denne perioden, hvor det var veldig mye uroligheter, så ser det ikke ut til å ha kommet så masse perler til Norge. For de er jo importert i eldre jernalder. Det er forskjell fra yngre jernalder, hvor de begynner å lage perler selv. Så spennende. Så det er altså i merovingertid og vikingtid de begynner å produsere perler selv. Ja. Og hvor er det i Norge vi begynner å produsere perler? Altså da, for eksempel på Kaupang, som er en sånn tidlig handelsplass, der har vi de første spor av perleproduksjon i Norge. Da er vi jo en helt annen plass. Altså, her er noen helt andre typer perler. Stor variasjon. Ja, her ligger jo noen av de fineste perlekjedene vi har fra vikingtid da. Og vi begynte jo å produsere perler her i landet i vikingtid, men stadig så kom det inn masse perler utenifra. Og dette ene kjedet her da, der er det fasetterte, altså slipte bergkrystallperler og slipte karneolperler. Og det er kanskje, altså hvis de damene her fikk virkelig velge på øverste hylle, så kanskje så ser det ut som de vil ha dette, for de ligger i de fineste gravene. Men det er altså bergkrystallperler som ikke er fasettert, og vi har faktisk produksjon av bergkrystallperler også her i Rogaland.
Og da tenker jo jeg først og fremst på et fantastisk perlesmykke som vi har treffet på i arkeologi på Nye Veier før. Det er det fantastiske perlesmykket fra Hauglandsmoen utenfor Moi. Det er jo en svær bergkrystallperle. Og det er kanskje en av, eller vi mener vel at det er en av de som er lokalt produsert. Og faktisk oppe i fjellene i Ryfylke så har vi funnet rester av små verksteder, kan vi kalle det, hvor de har produsert disse her bergkrystallperlene. Og ofte så er det litt sånn, de har strevet litt med å lage de hullene i perlene, kan vi se av og til, litt sånn knuste, men de er veldig flotte. Og som du sier, i det smykket, og også det vi ser her nede fra H, så er det den største perla i kjede, som ellers er full av disse her mosaikkperlene, hvor mange er importerte, og for det er ganske komplisert teknologi i disse her mosaikkperlene, ganske vanskelig å lage. Så selv om bergkrystall kan ha blitt lagt lokalt, så var det ganske gjevt uansett, selv om det ikke var så eksotisk, så kan disse bergkrystallperlene bety noe spesielt? Ja, det har vel hatt også en sånn vernende funksjon, og det finnes jo masse lokal eller folkelig tradisjon rundt nettopp magien i bergkrystall, og jeg mener det er jo et nydelig materiale, og det er jo typisk en sånn ting som lett får tillagt andre betydninger. Når det gjelder de her fasetterte som vi ser her da, og karneolperlene, så kommer jo de veldig langt vekk fra. Det er kanskje, altså det finnes karneol i Kaukasus, men vi mener vel at de kommer helt fra India. Så altså, hver perle i et sånt perlekjede forteller egentlig en egen historie. Men jeg ser jo her at i dette kjedet som ligger rett her, der ligger det jo små blå perler, og de er jo også en del av historien. Akkurat som den her lille perlen fra Resaleger er en del av historien.